Jeg heter Liv, og store søsteren min, Frida, er multihandikappet. Med Downs-syndrom, alvorlig hjertefeil, slepe, epilepsi, skoliose og nedsatt syn. Det var mange operasjoner, mange turer på sykehus, mye alvor, lite lek. Jeg var mer med fagfolk på sykehus og kommunehelsetjenesten enn andre barn. Jeg har alltid vært voksen for alderen og følt meg annerledes. Det er vanskelig å skaffe venner, vanskelig å åpne meg og stole på folk. Jeg opplever at folk ikke forstår, ikke hører, for deg er jeg bare en pårørende. Når jeg var 9 år, spurte mamma om jeg kunne passe på lillebror mens hun tok seg et bad. Vi lekte med kjøkkenvasken. Plutselig så svimte han av. Han datt om, og han slo hodet i skapdøra. Han ble bevisstløs, og han ristet. Ut av munnen hans rant det hvitt skum. Øynene trillet rundt, og jeg ropte febrilsk på mamma. Jeg skrek. Når ambulansen kom, gjemte jeg meg i kjelleren. Jeg ville ikke i fengsel. Det var jo min feil. Jeg hadde gjort dette mot min egen bror. Min andre bror og jeg fikk ikke vite så mye detaljer annet enn at det går bra. Han kommer jo snart hjem. Jeg trodde det var min feil. Det jeg ikke visste var at lillebror hadde fått kyssesyke og tech-virus. En dødelig kombinasjon. Det jeg sleit med var skyldfølelsen. Den voldsomme opplevelsen. Jeg kom helt i skyggen av lillebrors sykdom. Jeg var jo bare en pårørende. Heldigvis gikk det bra med han. Desember 2002 ble livet mitt forandret. Jeg ble storebror. Men det viste seg at Lucia-gutten vår Sverre hadde svulst på hjernen. I have seen you before. Mamma og pappa måtte flytte inn på Rikshospitalet i 8 måneder. Many years ago. Mens jeg bodde hos mine besteforeldre på Stord. Telefonen var det kun hverdagsprat. De fortalte aldri hvordan det gikk med lillebror, hvor alvorlig dette var. Når jeg reiste til Oslo på besøk, så jeg han med masse slanger koblet til kroppen. Men ingen så meg. Noen måneder senere skjedde det noe. Jeg husker jeg kom til sykehuset. Mamma og pappa grein. Jeg skjønte ikke hvorfor de var lei seg. Jeg trodde bare Sverre sov. Ingen hadde jo fortalt meg hvor alvorlig sykdommen var. Jeg husker den lille kista og orgelet. Tårene og stillheten. 29. april 2004 gravla jeg lillebror, 16 måneder gammel. Jeg har slitt mye med depresjon, mobbing og hukommelsestap. Selv om jeg bare var en pårørende. Du kommer til å ende opp som mammaen din. Jeg hører henne rope deg fra skolegården. Jeg lå allerede nede, men det var kanskje ikke så lett å se. Jeg var bare 7 år gammel når mamma døde av kreft. Årene etter var preget av traumer og angst og enkelt ivrig etter å mobbe. Har du også fått kreft, eller? Jeg klarte ikke å gi slipp på mamma. Savnet var så altfor stort å bære. Det tok nesten 8 år før jeg selv klarte å ta initiativ til å få hjelp. Det hadde hopet seg opp, og jeg sleit. Jeg sleit veldig. Jeg ble behandlet for traumer og angst, selv om jeg egentlig bare er en pårørende.
Jeg synes det er viktig at helsepersonell legger faglig fram for foreldre hvor viktig det er at de informerer barn og unge som pårørende. Alle opplever jo sorg forskjellig, og vi har jo ulike behov. Og derfor synes jeg at helsepersonell skal ta kontakt og høre hva akkurat du trenger. Jeg tenker at det er viktig at de sier hei, smiler og hilser på oss. Og at de tar ansvar og ikke tror at neste person som kommer på jobb tar det. Jeg tenker at det er viktig at helsepersonell ser de unge nå, så det ser ut til å ha det bra. Fordi barn og unge kan ofte gå lenge og dvele over ting, og da trenger de trygge voksne som de kan bygge tillit til, som gjør at de vil fortelle. Og jeg tenker også at det er viktig at helsepersonell har et godt samarbeid til barnehagene og skolene, slik at ungene har støtte der de er.